Over halvparten av norske forbrukere vet ikke hvilken strømavtale de har, eller de skjønner ikke hvordan avtalen fungerer. Det viser en ny Sifo-rapport. Forskere mener det er blitt for komplisert å være strømbruker. Og så er det oppvaskmaskina som vi kjører, og så hender det seg vi lager en kaffekopp. Strømforbruket er halvert i villaen på 300 kvadratmeter siden i fjor. Men hva med strømregningen? Den er enda høyere. Og det er kun prisen på strøm. Og hvis vi skal kutte noe mer nå, da må vi skru av strømmen. Og det kan vi ikke gjøre. Og så er det fleksispot som er avtale. Hun følger nøye med på eget strømforbruk, men forstår at fakturaene ikke er lette å skjønne. Strømavtale er nå grei nok, men alt det andre det er ikke så veldig lett å lese. Ifølge Sifo-rapporten vet 25 ikke hvilken avtale de har, og 40 har misforstått hvordan avtalen fungerer. Og så er det sånn at Disse strømavtalene har en standard variabel pris. Hva er det for noe? Spotprisavtale kan man kanskje forstå. Og så begynner jo strømselskapene å snakke om månedlig spotpris. Så det er jo ikke så lett å forstå alt dette. Så jeg forstår at forbrukerne er forvirret. Til det. Er løsningen på det å gi forbrukeren mer informasjon? Jeg tror altså ikke det. Jeg tenker at mer informasjon, Det er for mye informasjon sånn som det er nå. Så det er jo ikke sammensetningen og kvaliteten på informasjonen som må bli bedre. Vi er veldig restriktive bærer med det å bruke et dusjkabinett. Hun er strømaktivist og talerør for de som nå sliter. Mange kinne som er alene. Både minstepensjonister og venner som bor òg alene. Som ikke har så mye å rutte med. Sifo-rapporten viser at 19 har kuttet ned på matkjøp eller andre utgifter for å få råd til strøm.